Den typen spørsmål, det har jeg vært veldig bevisst på i veldig mange år, at jeg egentlig ikke svarer på. Og grunnen til det er at all narkotikabruk er forbudt. Jeg synes ikke at vi som politikere og som rollemodeller og som voksne mennesker skal gå rundt og flørte med at dette ikke er så farlig. Og derfor har jeg helt prinsipielt sagt, ja, de siste 15 årene jeg har fått sånne spørsmål svarer ikke jeg på. Gramre, femre etter femre, vokste opp i landet. Et land, et av de rikeste, et land med noe krim. Det er mest slags som vi sliter med, det klarer vi ikke kvittes med. Nå har vi alle bro på hendene. Staffet brorsan, jeg gir deg noe du løper med. Gir til han neste, ser han løpe videre. Så er det borte, ingen bryr seg hvor det blir av det. Så ser vi sammen at det flyter rundt i gatene. Politikerne, de elsker å prate om det. I stedet for å sørge for å stoppe det på grensene. Elefanten i rommet, dinosaurusen i bygget. Sverga ikke politi, og holde alle sammen trygge. Så for Groruddalen, jeg var med Groruddalen. Jobben er ikke bare beskytte de rikes barn. Jeg gjør delen min, bare gjør jobben deres. Husk at barna deres vokser opp med våre. Kan du ikke se, det er en elefant i rommet. Den er så stor, kan ikke bevege oss eller noe. Kan du ikke se, det er en elefant i rommet. Den er så stor, får ikke puste eller noe. Kan du ikke se, mann, en elefant i rommet. Den er så stor, kan ikke bevege oss eller noe. Kan du ikke se, mann, elefant i rommet. Den er så stor, får ikke puste eller noe. Jeg har en plass et tapp lenger bort her. Ikke der, men... Dette her er min mann Jingo. Du ser jo, om jeg kan si det, du ser jo oppgående ut da. Prøvei? Ja. Prøvei? Jeg har kommet meg ut av minusen da. Jeg har begynt å mette av noen. Ja. Det går veldig ordentlig, altså. Det klarer meg. Jeg har ikke noe sur på, på minusen. Men jeg har sidemisbruk på, sjall og så... Altså, hasj da. Ja. Og alkohol. Det er jo grader også da her. Du ser jo at du er oppegående og ute og går, så er det folk som står knestående også. Hva tenker du på da? Jeg mener for eksempel, det er jo de som henger liksom sånn de som de kan stå. De som står i Kongsberg-knekken? Nilsen, ja, det. Jeg vet det. Kondolerer du også. Ja. Kom akkurat kameraten bort og sa at det er Nilsen var det. Ja. Kameraten også. Om du er Monstad. Monstad. Overhose. Ja. Ja. Her er du den. Så. Kondolerer. Hallo. Det var en som var sammen med mammaen min faktisk, når hun var ung og pen. Mammaen min døde i fjor. Så døde han nå da. Så det er liksom det som er kjipt, at når du går opp på heroinen, kompisene kommer hver dag. I hvert fall minst en dag i uka sører. Ja, faen, han og han er død. Og hun er død. Ja. Han eller hun er død liksom. Det er kjempekjipt. Er det ikke høy levealder her nede? Jeg var glad for at jeg var der igjen. Ja. Du har stå på sånn, mann. Du har stå på sånn. Nei, men hva føler du sånn om systemet? Ja, politikken, ruspolitikken og... Jeg er ikke så fornøyd med dette her, jeg. Jeg er ikke det. Nei. Ta det pent. Ta vare på deg selv nå. Ja. Ha det! Den er så stor, får ikke puste eller noe. Kan du ikke se det, det er en elefant i rommet. Jeg mener skyt vilt, du kan umulig bomme. Nå om dagen begynner kids er alt for unge. Tyr til hus når tidene blir tunge. Og siden er overalt, så får man tak i alt. Kan til med bruker opp, før man har betalt. Den gjør det lett for deg, og ingen her skal stoppe deg. Og blir du tatt så, blir det heftig bot på deg. Jeg er litt enig der, det er så vanlig her. Stå og fengsel alle, øker statistikken her. Spør Stoltenberg, eller søstre hans. Det er ikke alle som får en andre sjans. Driver gatelangs, da blir drivet dems. Finner like menn, så deler skjeven dems. Det blir ikke bedre, mens det blir verre. Og vi på Østkatten er i overtall dessverre. Kan du ikke se, det er en elefant i rommet. Den er så stor, kan ikke bevege oss eller noe. Kan du ikke se, det er en elefant i rommet. Den er så stor, får ikke puste eller noe. Kan du ikke se, mann, en elefant i rommet. Den er så stor, kan ikke bevege oss eller noe. Kan du ikke se, mann, elefant i rommet. Den er så stor. Som kjent så er du utdannet kokk, du. Det er du.
Har du jobbet på noen eksklusive steder, har du vært? Ja, det litt sånn, jeg har vært på noen eksklusive steder også, Bølgen og Moi og... Ok, ja, ja. Det var, det. Ja, det var ganske stort, ja, sånn... I hvert fall kjøkkenmesteren kom til faget, liksom. Ja. Hvis jeg kan spørre deg, hva er drømmen din? Nå, sånn per dags dato, er å bli sosialarbeider på forebyggende ettervern for ungdom og narkomane og vanskelig stilte. Ja. Og blir det satt, ofte folk setter narkomane i en sånn egen bås, liksom. De er ikke mennesker lenger. Ja, det er ofte jeg mener de setter en, det er så dramatisk. Ja, det verste du har opplevd der. Jeg mister unge mine, liksom. For å ikke ha muligheten til å ta vare på deg selv, liksom. Ja. På grunn av økonomi, så det... Ja. Jeg blir litt fremmede for hverandre selv. Ja. Ja, det er jævlig vondt, liksom.